I dag har det vært valgkampåpning for Arbeiderpartiet, den nasjonale åpningen, men den I Bergen, og det ikke tilfeldig, fordi her valget veldig spennende, og vi ligger an til å kunne klare det. Ta tilbake ansvaret for å styre Norges kanskje mest spennende by, den nest største, I Bergen, med Harald Merore, og derfor så det vært en utrolig spennende dag. Og vi jo stolt over at den nasjonale åpningen var her I Bergen. Det gir oss en veldig vitamininnsprøytning. Og så det som veldig kjekt da, at våre viktigste lokale saker I Bergen identisk med det som våre nasjonale saker. Som skole med flere lærere, der lærerne har bedre tid til barna. En god og individuelt tilpasset eldreomsorg. Og en satsing virkelig på miljø. Og her I Bergen betyr det bedre byluft og et bedre kollektivtilbud. Vi får også med oss masse inspirasjon fra Bergen, for det alltid liv og temperament her. Det jo en by som har en identitet mange kan misunne dem. Så det å legge denne valgkampåpningen her, det tror jeg har vært inspirerende både for Bergen og for oss. Så vi ønsker lykke til Harald og til Marte og alle de flotte kandidatene som på valg.